Stavanger, the most beautiful city in Norway. Jeg har fått noen flere fine bilder fra Stavanger, så jeg tenkte jeg skulle lage en videoblogg nummer to. Bare for å få vist disse fine bildene. Det ikke så grått lenger. Det jo stort sett overskyet, men solen slipper jo delvis igjennom, og det ser ut som det går mot bedre tider i Stavanger, for det var jo litt grått tidligere. Nei, det ser bra ut dette. Jeg håper at det blir fint vær i helgen. Det er vist en del som skal ha konfirmasjoner denne helgen, og da er det alltid hyggelig med fint vær. Så jeg ønsker folk lykke til med været i Stavanger. Nå vil ikke jeg si mer. Jeg overlater resten til vindsusen, for den var det nok av her. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovverksomhet.